Min mann krevde åpent forhold, og da jeg fant noen, angret han bittert. Mannen min så på meg over bordet på vår favorittrestaurant i Bergen sentrum, og sa ordene som ville endre livet vårt for alltid: jeg vil ha et åpent forhold. Jeg hadde nettopp tatt en bit av bacalao da verden min stoppet opp. Jeg så inn i øynene hans og så en blanding av arroganse og desperat behov for bekreftelse. I det øyeblikket visste jeg at ekteskapet vårt på 12 år aldri ville bli det samme igjen. Det jeg ikke visste var at mannen som var så sikker på at han ville ha friheten til å utforske andre kvinner, ville ende opp med å tigge meg om å komme tilbake. Mitt navn er Marte, jeg er 36 år gammel, og dette er historien om hvordan ekteskapet mitt kollapset og bygge seg selv opp igjen på en måte jeg aldri kunne ha forestilt meg. Jeg møtte Thomas da vi begge var studenter ved Universitetet i Bergen. Det var høsten 2010, og vi møttes på en fest i studentbyen Fantøft. Thomas var sjarmerende, ambisiøs og hadde en energi som trakk alle til seg. De første årene sammen var magiske. Vi vandret i fjellene rundt Bergen, tok fløybunn til Fløyen for å se solnedgangen, og tilbrukte regnfulle kvelder i min lille leilighet i Nordnes mens vi diskuterte fremtiden vår. Vi giftet oss i 2014 med en vakker seremoni i Fantøft stavkirke. Bryllupsreisen gikk til Lofoten, hvor vi tilbrukte 2 uker med å utforske de dramatiske landskapene og Midnattssølen. Vi kjøpte en leilighet i Sandvekken med utsikt over Byfjern. Thomas fikk jobb i et konsulentfirma og begynte å klatre karrierestigen. Jeg jobbet som redaktør i et lite forlag mens jeg skrev på min første roman på kveldene. Men som årene gikk, begynte noe å endre seg. Thomas jobbet mer og mer. Han kom hjem sent, var ofte på forretningsreiser til Oslo og Stavanger. Ensomheten begynte å gnage på meg. Kveldene ble lengre, middagene spiste jeg ofte alene, og når han kom hjem var han for trøtt til å snakke. Jeg tok det opp med ham flere ganger, men han forsikret meg alltid om at dette bare var midlertidig. Det roet seg aldri. I stedet ble han mer og mer fjern. Jeg la merke til at han brukte mer tid på telefonen, smilte til meldinger, og var mer opptatt av utseendet sitt. Så kom den kvelden på restauranten, 3 måneder før jeg skriver dette. Det var vår bryllupsdag, 12 år sammen, og jeg hadde booket bord på Lysverket. Jeg hadde kledd meg opp og gledet meg til en kveld sammen med mannen min. Thomas kom rett fra jobben, fortsatt i dress. Vi bestilte vin, snakket om løst og fast. Så, rett etter hovedretten, lente han seg tilbake og sa de ordene som skulle knuse verden min. Han forklarte at han hadde tenkt mye på forholdet vårt. Han elsket meg fortsatt, men følte at noe manglet. Han var 38 år gammel og følte at han ikke hadde opplevd nok. Han snakket om moderne forhold, om hvordan mange par hadde suksess med åpne forhold, om hvordan det faktisk kunne styrke forholdet vårt. Jeg satt der frossen, ute av stand til å prosessere det jeg hørte. Han fortsatte å snakke, sa at dette ikke handlet om at han ikke elsket meg, men om personlig vekst og utforskning. Jeg spurte ham rett ut om han allerede hadde noen i tankene. Han nølte, og den nølingen fortalte meg alt. Det var en kollega, innrømmet han. Amanda. Ingenting hadde skjedd ennå, men det var kjemi der, og han ville ikke være en utro ektemann. Derfor spurte han meg for å være ærlig og respektfull. Jeg følte meg kvalm. Respektfull? Han ønsket å sove med en annen kvinne og kalte det respektfullt fordi han spurte først. De neste dagene var et mareritt. Jeg gikk tur langs bryggen og lurte på hvordan mitt liv hadde kommet til dette punktet. Jeg ringte min beste venn Ingrid som bodde i Stavanger. Hun var rasende på Thomas og ba meg ikke godta dette. Men jeg følte meg fanget. Hvis jeg sa nei, ville Thomas bare bli misfornøyd og kanskje forlate meg uansett. Etter en uke sa jeg ja, men med betingelser. Hvis vi skulle gjøre dette, ville det gjelde for oss begge. Thomas var enig, kanskje litt for raskt. Han virket ikke bekymret for muligheten for at jeg også kunne møte noen. Vi satte opp regler. Ingen overnattinger. Alltid beskytte seg. Ikke bringe folk hjem. Fortell hverandre når noe skulle skje. Det føltes så klinisk, så kaldt. Thomas bortkastet ikke tiden. Allerede den første helgen gikk han ut med Amanda. Jeg tilbrukte den kvelden alene i leiligheten, gråt meg gjennom 2 flasker vin, og lurte på hvordan mitt liv hadde blitt sånn.
Han kom hjem ved totiden med et smil jeg ikke hadde sett på måneder. Det gjorde mer vondt enn noe han kunne ha sagt. De neste ukene fortsatte Thomas å gå ut med Amanda 1 eller 2 ganger i uken. Han virket lykkeligere, mer energisk. Det var som om han hadde fått livet tilbake, mens jeg døde innvendig. Venner begynte å legge merke til endringen i meg. Ingrid kom på besøk fra Stavanger og tvang meg ut. Vi gikk på en bar i Nygårdskytten. Det var der jeg møtte Magnus. Magnus var 40 år gammel, nylig skilt, og jobbet som arkitekt i Bergen. Vi kom i prat mens vi begge ventet på å bli servert. Det var lett å snakke med ham. Han hadde en rolig, avsluppet måte å være på som var så annerledes fra Thomas sin intense energi. Vi snakket i timevis om alt fra arkitektur til litteratur. For første gang på måneder følte jeg meg sett og hørt. Vi utvekslet nummer og begynte å sende meldinger. Magnus spurte om dagene mine, huske små detaljer, og fikk meg til å le på måter jeg hadde glemt at jeg kunne. Det tok 3 uker før jeg fortalte Magnus om ekteskapet mitt og det åpne forholdet. Jeg var redd for hvordan han ville reagere, men han var overraskende forståelsesfull. Han sa at han satte pris på ærligheten min, og at selv om situasjonen var komplisert, ville han gjerne fortsette å se meg. Det var noe med måten han sa det på, uten å dømme, uten å presse, som fikk meg til å føle meg trygg. Den første gangen Magnus og jeg var intime følte jeg en blanding av skyld, frigjøring og forvirring. En del av meg følte at jeg bedrøy Thomas, selv om jeg teknisk sett gjorde nøyaktig det han hadde bedt om. Men en annen del følte seg levende for første gang på år. Magnus var oppmerksom, tålmodig og fokusert på å gjøre meg lykkelig på måter Thomas ikke hadde vært på lenge. Jeg fortalte Thomas om Magnus slik reglene tilsa. Jeg forventet kanskje bekymring, men ikke det jeg fikk. Thomas ble helt stille. Ansiktet hans skiftet gjennom en rekke følelser, overraskelse, vantro, sinne og til slutt smerte. Han mumlet at det var greit, men jeg kunne se at det ikke var greit i det hele tatt. Fra det øyeblikket endret alt seg igjen. Plutselig ville Thomas tilbringe mer tid hjemme. Han avlyste planer med Amanda. Han foreslo datekvelder, noe han ikke hadde gjort på måneder. Det var som om realiseringen av at jeg også hadde noen hadde vekket noe i ham. Men det var for lite, for sent. Jeg hadde tilbrukt måneder med å føle meg alene og uønsket, og nå som jeg endelig hadde funnet noen som verdsatte meg, ville han ha meg tilbake? Jeg vil stoppe her og spørre dere som ser på, har dere noen gang vært i en lignende situasjon? Har dere opplevd at partneren deres ønsket et åpent forhold, eller har dere selv vurdert det? Hva var utfallet? Jeg vil gjerne høre historiene deres i kommentarfeltet. Thomas sin oppførsel ble mer og mer desperat. Han begynte å stille spørsmål om Magnus, hvor ofte vi så hverandre, hva vi gjorde sammen. Jeg svarte ærlig, akkurat som han hadde gjort med meg om Amanda. Men jeg kunne se at hvert svar skadet ham. Det var en mørk del av meg som følte en bitter tilfredsstillelse. Han hadde ønsket dette. Han hadde åpnet Pandoras boks. En kveld kom Thomas hjem og fant meg på vei ut døren, kledd for en middag med Magnus. Han spurte om vi kunne snakke. Jeg sa at vi kunne snakke når jeg kom hjem, men han insisterte. Jeg tekstet Magnus at jeg ville bli forsinket og satte meg ned med Thomas. Han gråt. Jeg hadde aldri sett mannen min gråte før. Men nå gråt han, tårer strømmet nedover kinnene mens han sa at han hadde gjort en forferdelig feil. Han sa at tanken om et åpent forhold hadde virket spennende i teorien, men virkeligheten var uutholdelig. Å vite at jeg var med en annen mann, at en annen mann rørte meg, fikk meg til å le, så sidene av meg som han hadde neglisjert, det rev ham i stykker. Han ba meg om å stoppe og se Magnus. Han sa at han ville avslutte det med Amanda umiddelbart, at han ønsket at vi skulle gå tilbake til hvordan ting var. Jeg så på denne mannen som jeg hadde elsket i så mange år og følte ingenting annet enn tomhet. Hvordan ting var? Ting var forferdelige før han foreslo det åpne forholdet. Jeg var ulykkelig, ensom og følte meg uønsket. Nå ville han ha meg tilbake fordi han ikke kunne håndtere at jeg hadde funnet lykke andre steder. Jeg fortalte ham at jeg trengte tid til å tenke. Jeg gikk på middagen med Magnus, men jeg kunne ikke nyte den. Hodet mitt var et kaos.
Magnus la merke til at noe var galt. Jeg fortalte ham om samtalen med Thomas. Magnus var stille et øyeblikk, så sa han noe som overrasket meg. Han sa at hvis jeg ønsket å prøve å fikse ekteskapet mitt, ville han forstå. Han ville ikke være grunnen til at ekteskapet mitt endte hvis det var noe det er verdt å redde. Den generøsiteten fikk meg til å innse hvor forskjellige Magnus og Thomas var. Thomas hadde foreslått det åpne forholdet uten å virkelig tenke på hvordan det ville påvirke meg. Men da jeg fant lykke, kunne han ikke håndtere det. Magnus var villig til å gå til side for min lykke, selv om det betydde å miste meg. Jeg tilbrukte de neste dagene i dyp ettertanke. Jeg tok fri fra jobben og dro til foreldrenes mine i Hardanger. Jeg trengte ro og tid borte fra både Thomas og Magnus. Mine foreldre visste at noe var galt, men jeg var ikke klar til å dele detaljene. Jeg tilbrukte dagene med å vandre i eplehyggene, se på Hardangerfjorden og prøve å sortere følelsene mine. Sannheten var at jeg ikke var sikker på om jeg fremdeles elsket Thomas. Jeg hadde elsket ham en gang, dypt og lidenskapelig. Men de siste årene hadde erodert den kjærligheten. Forsømmelsen, følelsen av å komme i andre rekke, og nå dette åpne forholdet, det hadde gjort noe med meg. Og Magnus? Jeg visste at det jeg følte for ham var ekte, men var det kjærlighet eller bare følelsen av å bli ønsket igjen? Var han en redningsbutt fra et synkende skip, eller var han noen jeg virkelig kunne bygge en fremtid med? Etter en uke vendte jeg tilbake til Bergen. Jeg ringte Thomas og ba ham om å møte meg på en kafé i Bryggen. Jeg fortalte ham at jeg hadde tenkt mye, og at ekteskapet vårt hadde vært i trøbbel lenge før det åpne forholdet. Det åpne forholdet var ikke årsaken til problemene våre, det hadde bare avdekket dem. Jeg sa at jeg ikke var klar til å avslutte ekteskapet, men jeg var heller ikke klar til bare å gå tilbake. Hvis vi skulle ha en sjanse, måtte vi starte på nytt. Det betydde parterapi, det betydde at Thomas måtte jobbe på forholdet sitt til meg, og det betydde ærlighet på et nivå vi aldri hadde hatt før. Thomas var enig i alt. Han sa at han ville gjøre hva som helst hvis det betydde en sjanse til. Vi fant en parterapeut i Bergen, en kvinne ved navn Kristin. De første øktene var brutale. Vi måtte konfrontere år med uutskilt harme, forsømmelse og feiltolkninger. Thomas erkjente at han hadde tatt meg for gitt. Han sa at karrieren hans hadde blitt en unnskyldning for å unngå intimitet. Det åpne forholdet hadde vært hans måte å unnslippe presset på, men han innså nå at det han virkelig hadde ønsket var å føle seg ønsket og spennende igjen. Jeg erkjente min egen rolle i problemene våre. Jeg hadde latt harmen bygge seg opp uten å virkelig kommunisere hvor lei meg jeg var. Jeg hadde forventet at Thomas skulle lese tankene mine, og når han ikke gjorde det, hadde jeg trukket meg tilbake. Vi hadde begge vært feige på våre egne måter. Men hva med Magnus? Han var fortsatt der, ventet tålmodig. Jeg møtte ham en ettermiddag ved Lille Lungegusvenet. Vi gikk rundt vannet mens jeg forklarte situasjonen. Jeg fortalte ham at jeg måtte prøve å fikse ekteskapet mitt, ikke fordi jeg ikke brydde meg om ham, men fordi jeg skyldte meg selv og Thomas den prøven. Magnus var skuffet, jeg kunne se det i øynene hans, men han var også forståelsesfull. Han sa at han hadde visst fra begynnelsen at dette kunne skje. Vi omfavnet hverandre, og det var en av de vanskeligste avsendeskjedene jeg noensinne har tatt. Vil gjerne høre fra dere igjen. For de av dere som har gått gjennom parterapi eller forsøkt å gjenoppbygge et forhold etter tillitsbrudd, hvordan var reisen deres? Hva hjalp mest? Del gjerne deres visdom i kommentarene. De neste månedene var en berg-og-dal-bane. Thomas gjorde virkelig en innsats. Han reduserte arbeidstiden sin, takket nei til forretningsrusser, og prioriterte tid sammen med meg. Vi begynte å date igjen, som om vi møtte hverandre for første gang. Vi utforsket Bergen sammen på nytt, gikk på konserter, spiste på nye restauranter, og tok turer til steder vi aldri hadde besøkt sammen. Men det var øyeblikk av tvil. Noen ganger så jeg på ham og lurte på om han virkelig hadde endret seg. Noen ganger savnet jeg Magnus. Men jeg minnet meg selv på at det ikke var rettferdig å sammenligne. Terapiøktene fortsatte. Kristin hjalp oss med å bygge nye kommunikasjonsmønstre. Vi lærte å uttrykke behov uten beskyldninger, å lytte uten forsvar, og å være sårbare med hverandre.
Det var hardt arbeid, slitsomt og emosjonelt krevende, men sakte begynte jeg å føle noe skifte. 6 måneder etter den første samtalen på kaféen følte jeg at vi hadde gjort betydelig fremgang. Thomas og jeg var ikke tilbake til der vi var på et nytt sted, bygget på mer ærlighet og bevissthet. Vi diskuterte muligheten for å fornye løftene våre. Vi planla en liten seremoni ved Trolltunga, bare oss 2 og en fotograf, et symbolsk øyeblikk av å begynne på nytt. Men 2 uker før den planlagte seremonien møtte jeg Magnus ved en tilfeldighet på en bokhandel i sentrum. Vi hadde ikke hatt kontakt siden den dagen ved Lille Lungegusvenet. Å se ham igjen vekket følelser jeg trodde jeg hadde begravet. Vi gikk for en kaffe. Magnus fortalte meg at han hadde møtt noen, en kvinne ved navn Silje. De hadde vært sammen i noen måneder. Jeg følte en uventet stikk av sjalusi, noe som overrasket meg. Hadde jeg ikke valgt Thomas? Hvorfor gjorde det vondt å høre at Magnus hadde gått videre? Jeg delte denne følelsen med Kristin i neste terapiøkt. Hun hjalp meg med å forstå at følelser er komplekse og at det å føle noe for Magnus ikke negerte det jeg følte for Thomas. Det betydde bare at Magnus hadde betydd noe for meg på et viktig tidspunkt. Hun minnet meg om at jeg trengte å fokusere på hva jeg ville nå, ikke hva som kunne ha vært. Seremonien ved Trolltunga var vakker. Det var en klar dag i juli, himmelen var blå og utsikten var pustevekkende. Thomas og jeg sto der, hånd i hånd, og fornyet løftene våre. Denne gangen var ordene annerledes. Vi lovet ikke bare å elske hverandre, men å fortsette å velge hverandre hver dag, og kommunisere selv når det er vanskelig, og aldri igjen ta hverandre for gitt. Det føltes ektefølt, meningsfullt, og for første gang på lang tid følte jeg håp for fremtiden vår. Nå, 3 måneder etter den seremonien, kan jeg si at Thomas og jeg er på et bedre sted enn vi har vært på år. Er alt perfekt? Nei. Vi har fortsatt utfordringer, fortsatt arbeid å gjøre. Men vi gjør det arbeidet sammen, som et team. Jeg tenker noen ganger på Magnus og håper han er lykkelig. Han fortjener lykke etter den vennligheten han viste meg. På en måte er jeg takknemlig for tiden vår sammen fordi den lærte meg at jeg fortjente å bli behandlet med respekt og oppmerksomhet. Den erfaringen gjorde meg i stand til å kreve bedre av Thomas. Hva med det åpne forholdet? Vi avsluttet det selvfølgelig. Thomas innså at det han virkelig hadde ønsket ikke var friheten til å være med andre, men å føle seg levende og ønsket igjen i sitt eget ekteskap. Det åpne forholdet var et symptom på problemene våre, ikke en løsning. For noen par kan åpne forhold fungere, men det krever en grunnmur av tillit og kommunikasjon som vi ikke hadde. Jeg har lært så mye gjennom denne erfaringen. Jeg lærte at kjærlighet ikke er nok. Du trenger også respekt, kommunikasjon, innsats og vilje til å jobbe gjennom de vanskelige tidene. Jeg lærte at du ikke kan forvente at noen skal lese tankene dine, du må bruke stemmen din selv når det er ubehagelig. Jeg lærte at tilgivelse er mulig, men det krever at begge parter virkelig ønsker å endre seg. Jeg lærte også om meg selv. Jeg lærte at jeg er sterkere enn jeg trodde. Jeg overlevde en av de mest smertefulle periodene i livet mitt og kom ut på den andre siden. Jeg lærte at det er greit å ha komplekse følelser, å elske noen og fortsatt være sint på dem, og tilgi uten å glemme. Jeg lærte at å velge å bli i et forhold ikke er svakhet, det er styrke når det gjøres av de riktige grunnene. For de av dere som kanskje går gjennom noe lignende nå, vil jeg si dette, stol på instinktene dine. Hvis noen foreslår et åpent forhold og det ikke føles riktig for deg, er det greit å si nei. Dine grenser er gyldige. Men hvis du velger å prøve det, vær sikker på at det er noe du virkelig ønsker, ikke bare noe du godtar fordi du er redd for å miste personen. Vit at det er mulig å gjenoppbygge tillit etter at den er brutt, men det krever arbeid fra begge parter. Den personen som skadet tilliten må være villig til å gjøre det harde arbeidet, og personen som ble skadet må være villig til å sakte åpne seg igjen. Det er ikke lett, og det skjer ikke over natten. Og viktigst av alt, husk at du fortjener å være lykkelig. Du fortjener et forhold hvor du føler deg verdsett, ønsket og elsket. Når jeg ser tilbake på den kvelden på restauranten da Thomas spurte om et åpent forhold, ønsker jeg noen ganger at jeg kunne gå tilbake og endre ting. Men samtidig innser jeg at uten den erfaringen ville vi kanskje aldri ha konfrontert de virkelige problemene i ekteskapet vårt.
Det åpne forholdet var ikke løsningen, men det var en katalysator som tvang oss til å se på hva som virkelig var galt. Det var smertefullt, ødeleggende til tider, men det førte til slutt til et mer ærlig og sunt forhold. Thomas angret bittert på sin beslutning, og den angeren var ekte. Men angeren alene ville ikke ha reddet ekteskapet vårt. Det som reddet det var hans vilje til å faktisk endre seg, og prioritere annerledes, og kommunisere bedre. Og min vilje til å gi ham en sjanse til å bevise at endringen var ekte. Vi er ikke det perfekte paret, og vi later ikke som om vi er det. Men vi er ekte, vi er ærlige, og vi kjemper for hverandre hver eneste dag. Og for øyeblikket er det nok. Takk for at dere lyttet til historien min. Hvis dette resonerte med dere på noen måte, vennligst abonner på kanalen for flere historier som denne. Klikk på bjellen for å få varsler om nye videoer, og ikke glem å klikke på kortene som vises på skjermen for å se relatert innhold. Abonnementet og engasjementet ditt hjelper kanalen å vokse og nå flere mennesker som kanskje trenger å høre disse historiene. Tusen takk for at du så til slutten.